President, jeg har også lyst til å understreke Trine Skei Grandes innlegg, og det samme gjelder representanten Ståles innlegg. Nettopp fordi at forsvaret er en viktig del av offentlig sektor, og hvor det av natur så er militærmakten helt annerledes enn andre organisasjoner i staten, og nettopp derfor så skal det stilles høye krav til både sivil og militær ledelse i forsvaret. For noen år siden så sendte altså dagens regjering ut en pressemelding om varslere med overskriften «Styrket vern for varslere». Der slo regjeringen fast at varsling er både lovlig og ønskelig. Jeg tror, president, at vi kan si mye om dagens forsvarsministers involvering i saker vi har til behandling i dag, men mye tyder på at varslerne ikke har fått noe særlig snev av vern. Dette er sterkt uheldig, og vi vet at mange sånne saker er blitt avdekket til gunst for det norske demokrati, åpenhet og den styrke dette skal ha når man varsler om kritikkverdige forslag. Og da blir altså opposisjonen beskyldt for å stille spørsmål i verdens tynneste proposisjoner, hvor organisasjonsendringer som burde vært behandlet for ett år siden, da Stortinget hadde til behandling langtidsplanen for forsvaret, spesielt med bakblikk på historikken rundt nedlegging av HV-016, 22. juli, og så videre, så blir altså opposisjonen beskyldt for å stille spørsmål. Jeg registrerer, president, at posisjonen i Stortinget, på tross av verdens tynneste proposisjon, ikke har funnet det hensiktsmessig å stille ett eneste spørsmål. Derimot går man til angrep på varslerne. Representanten Lundteigen finner det bekvemt i dag å gå til frontalangrep på ombudsmann for forsvaret. Dette viser president at når posisjon beskylder opposisjon for spill, og at dette er et mønster, så beveger man seg selv på en særdeles syltynn is. Og er det noe departement, noe institusjon som har behov for kritisk gjennomgang, etter oktober 2013, så render i hvert fall meg i hud at dette er et par av de felt som en ny regjering må tåle gjennomsyn, kraftig og grundig rundt. Og da holder ikke president i dag, hvor vi står ved en investering som er gigantisk, et flykjøp som skal ha levetidskostnader på 235 milliarder 2013-kroner, at vi har en regjeringsfraksjon som ikke finner grunn til å stille et eneste spørsmål om hvordan man skal klare driften av forsvaret. Man startet reparasjonen av noe som fungerer best i det norske forsvaret, med å si at dette er påkrevd, det er nødvendig. Jeg synes, president, det er litt merkelig at man i en sak som dette overhovedet ikke finner noen grunn til å lytte til tillitsvalgte i forsvaret. Alle protestene som kommer, synspunkter på at man flytter ut ledelsen virkelig fra en grein, en etat, en styrke som har behov for å ha ledelsen hands on når man er i de skarpeste situasjonene. Vi har en proposisjon i dag, president, hvor vi har en diverse post som utgjør 25% av det beslutningsgrunnlaget vi skal fatte i dag. Altså man har av 12,9 milliarder, så opererer man med en diverse post på 3 milliarder. Man har, president, hele veien slått seg til ro med at alle spørsmål blir trygt besvart. Man har hatt inntil den nesegruse beundring av ledelsen i Lockheed Martin, og opposisjonen har hele veien ikke hatt annen tjenestevei enn informasjon fra departementet i disse saker. Jeg registrerer bare at Lockheed Martin-ledelsen fikk sparken, ble faset ut, for inntil ikke for veldig lenge siden har fått en ny talsmann som heter Bogdan. Og jeg tror, president, at skal man kritisere noen for at posten på industriavtaler og gjenkjøp ikke er kommet lenger enn i dag, så må man gå lenger i garderoben enn å lete etter men daværende forsvarsminister Kristin Krohn Devold. Da må man gå i egen garderobe og stille seg spørsmål. Hvorfor har man ikke oppnådd mer enn det man kan gjøre opp status for i dag?